Skis TV, hoster Mats Chris Moe, co-host of the year i fjor og i år, til nå i hvert fall, Nils Meskils! Det er et stort øyeblikk. Vi har kun én gang før i Skis TVs historie hatt en rematch. Dette blir den andre. Den er ikke ute enda, dere har ikke sett den. Vi kan avsløre at KJ vant den første. Da har vi gjort det. Yeah. Og nå er de i gang igjen. På min venstre side, rett ut fra Kjølling, Bru! Debuterte med seier i Base Mentality i Sverige. Fra Haugru, KJ! La Cosa Nostra, let's go! Kommentasen er gjort. Det er KJ som skal gå først. Ser det. Sist vi battlet, tok han og reva lua mi. Og det var noe jeg stussa på. Så i dag holder jeg min avstand, for jeg tror han kommer etter buksa nå. Jeg vet at jeg er den fremmedspråklige her. Jeg som er eksotisk og ting. Men han kommer fra et sted i Vestfold som heter Sjodaling. Og han kaller seg Big Bru. Men det er ironisk hva slags arbeid denne fyren får. Han har sommerjobb ved stranda hvert år som et levende fyrtårn. Og gutten sier han er hetero. Men det er ikke lett å vite hva han har lyst på. Og jeg snakker ikke Golden Gate når jeg sier han er så San Francisco. Jeg har det. Og jeg gjorde min research. Og det jeg kom fram til var at den virkelige lommemannen var fra Vestfold. Men hvem inviterte han hit? Og dere vil ikke vite hva han gjør med uskyldige unger. Hele hiphop-stil er en fasade, for baggy jeans betyr kun ekstra dype lommer. Først en hilsen til Gaia som backa ut i siste sekund. Det er greit at du er blind, og som du har ikke blitt stum. Og første gang jeg battlet deg, så var hjernen min på en annen planet. For lite søvn, for mye brun, for mye drama, du vet. Men det her er Brut 2.0. Slipper deg som faren din gjorde når han var godfull og bøster deg med homsepolo og en dorull. Og selv om jeg choka mer den gangen enn KJ på familiefest, så mente fortsatt mange folk at mine rim var best. Men håper du er choke-fri, for du kan ikke freestyle. Du ber alltid om tre dommere, så du skal slippe OT. Og når vi planlet denne batteren her, så sa du det er bare å grave etter materialet. Det er jeg bare glad for å svare på. Greit at det er romslig som en poncho når jeg kicker shit som kung fu, men jeg viser ikke kort av hjertet. Tikker jeg Sun Tzu. Du hadde ikke trengt å forberede rebuttals hvis du kunne freestyle. Men greit for meg, altså. Her har du de neste rundene mine. Han snakker om å være en real MC, og alt det der er dritt. For hadde du vært en real MC, så hadde du ikke brukt et billig triks. Anyway, hør da. Du minner om en yngre Alex Rosén. Bare mer nykter. Og du kan ikke stå for det du sier, selv med krykker. Eller stylter. Som en unge gikk du gjennom mange stresssituasjoner. Men jeg skylder ikke på deg. Men jeg skylder ikke på deg for at du... Fuck. Ja, jeg klarer dette. Som en unge gikk du gjennom mange stresssituasjoner. Men jeg skylder ikke på deg for at du har blitt denne personen. Jeg skylder på foreldrene dine, for du ble tvangsfôret. Fuck it. Jeg går til neste. Du sier jeg biter Chirag. Du sa etter vår siste battle på Facebook, sa du at jeg biter Chirag. Slutt å være bitter. Jeg hørte dine låter på nettet, du er største biteren online siden... Oi, Charlie bit my finger. Og siden sist vi møttes har jeg kun gått oppover, hatt mer suksess. Men så høyt som du står der nå, så har jeg ikke mye annet valg enn å gå ned. Du har sagt du likte at jeg hittil ikke har brukt rasisme. Sikkert så du kan melkukke din burkanisse.
Omskjæring av jenter, det skikkelig bad, da. Jeg tipper du var stolt når du fikk klitten fjernet. Jeg gir meg favorittkoranen din i kjøleskapet. Så tar jeg bacon, fett og smørøret på dørhåndtaket. Vet du, kameret ble sur. Hvorfor er du forbanna? Er jeg en karikatur av noen teipet i panna? Apropos panner, jeg kan stå hele dagen og spytte muslimlinjer. Med den kvisa i panna der, så ligner du mer på en inder. Hør ikke det sånn? Å klemme forhuden i smekken er ikke kjipere enn deg. Du bare poser, innerst inne er du hvitere enn meg. Skikkelig geeky og greier. Selvutnevnt krikketnæret fanget inn i kroppen til en bøgete, usikker dverg. Rasisme helt på trynet, det lett å se. Men du kunne fått gatas parlament å stemme FRP. Jeg sa jeg var et battle-rap-geni. Men jeg skulle aldri ha sagt det. For nå vil Askeladden ta en Aladdin og prøve å gni meg på skaftet. Men fuck det. Jeg sverger på navnet jeg bærer. Du kan aldri dra damer med sånn brede Hangeland-swagger. Ja. Se på. Alexander, du er bare en bitch som skal dø her. Jeg vet at Shazam kom fra Sverige, men jeg visste ikke at han tok med Patrick Sjøberg. Se på den lange kroppen med det lille hodet der oppe. Rart han aldri får noe mus når han ser ut som en råtte. Og du bør passe på fruen din, for jeg smasher henne ukentlig. Hun sier du er lame i senga, du putter bru i ordet ubrukelig. Så fuck jokes, jeg er seriøs. Jeg er ikke Christian Valen. Jeg kom for å putte deg i en boks, om jeg finner en skikkelig smalen. Og du gliser i enhver situasjon. Mine damer og herrer, møt Krutt Kim i levende person. Du var militær, og du deep-throatet en hel brakke. I tillegg liker du å komme på kameler. Pen jakke. Du kunne ikke skutte ned et papir for de med blekkpatroner. Hvor er fetterne dine denne gangen er resten soner? Alt du ønsker deg av nissen var en bukett med hestehover. Pluss 13 koner og noen veksthormoner. Du prater som en sossegutt. Du er opptatt av å høres korrekt ut. Du skal bli barnelege. Jeg synes det høres suspekt ut. Småbarnsmødre bare. Doktor, si meg en ting. Er det normalt å sjekke prostatan på en 4-åring? Du får sikkert et stort hus helt til Kripos stikker innom plassen og finner en liten kid på dassen med en krikket stikker, ass. Gutterumper gir deg et bismak. Du er rumpis, du er retard. Fester en kina, putter rundt liv og starter umpa-lumpa jihad. Du burde løpe som om du ble jagd av svarte Maria. Du burde backa ut for batteren en gang startet og dratt en Gaia. Du kan hoppe fra et stup på kei, for hvis dommen da kommer i år, så skjer det minste uten deg. KJ og du! Jesse i Gatas parlament. Det var battle mellom KJ og Bru. Først av alt, så synes jeg ikke dette er en vitsekonkurranse, men en rap-konkurranse med fete punchlines. Og det er en del fete punchlines, men det er sinnssykt mye punchlines som er off-topic. Og jeg synes by far egentlig at den beste rapperen i denne konkurransen er KJ, men han er superchoker på andre verset der, sånn. Jeg er helt overnervøs og klarer ikke å samle seg, så det blir Bru denne gangen fra meg. Daniel, Iron Chef Agency. Utrolig kul battle mellom Bru og KJ. Synes det var synd at KJ choker deg på andre runden, fordi han har en cleverness rundt seg som jeg synes er veldig kul. Men Bru hadde veldig sterkt spesielt andre og tredje vers, så minst den gikk til Bru. Mye kulere fartinglinjer. Handicat her, akkurat sett KJ mot Bru. Ganske fett battle. Hadde ikke KJ choket, hadde det vært ganske igjen, tror jeg.
Men ja, da skal vi gå sammen inn til Bru. Da er vi tilbake med dømmingen. KJ mot Bru. Og avgjørelsen er... Revansjen er et faktum. Bru! Alt ønsker jeg av nissen var en bukett med hestehover. Pluss 13 koner og noen veksthormoner. Du prater som en sossegutt. Du er opptatt av å høres korrekt ut. Du skal bli barnelege. Jeg synes det høres suspekt ut.